Nei, hva faen er det? ZBD på høyre nå. Det er her, ok. Jeg får kanskje ikke vurdere med lokk. Er en kortgreie der. Oi, der har du det! Å, det gikk han ikke. Det var noe? Det, ja, ja, begge to. Bitches. Å, det kom noe bak oss. Bak. To stykk. Oi, hjertes. Nei, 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 nå har vi litt liv igjen. Og så kommer det ja. Å, der gikk han ikke. Bare fyr på. Å, kommer det klart til! Jeg tror det er en helikopter. Jeg tar fyr på meg mot at ikke du hørte det her for seg. Hva faen er det som skjer? Ja, det er det. He's done. Å, sjekk potetoder. Å, du har en fyr på ræva der. Det har du kanskje oppdaget. Det er det faktisk. Hvem kjører? Er du... Ok, shotgun! Vi er på alfa nå, vi trekker på til... Jeg vet ikke hvor vi skal, det. Ok, får jeg komme inn mot, alfa? Nei. Og tanks foran oss. Ah. Jeg får ikke ta til høyre, ta til høyre! Haha, det will never find us here! Det er sist. Vi kan hit. Bitch, you be dead now! Kabloom! Yes! Du små bra. Bak, sikkert første etasjen. Ja. Den er jo helt flint inn til bygget. Oi, der! Er det der? Hva? Hva skjer?